Hei, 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 her står gutten som har vaska. Hei, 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 her står gutten som. Hei, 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 her står gutten som har vaska, som har vaska seg. Å, torsk. Ja, så du er helt på å vaske deg, ser jeg. Ja, det er viktig å ha rene klær og vaske, så kommer det rene og fin og sånt. Ja, det ser jeg, men hva i all verden gjør det her skjetende lomtørkle? Nei, nei, det skulle jeg gjemt vekk. Det skulle ikke sett det, du. Nei, skulle ikke det, nei. Skal jeg vaske det for deg på 2 minutter? Vasker du på 2 minutter? Ja, se her. Har jeg min lille omreisende turnévaskemaskin med meg. Det er såpepulverpakke. Så putter vi bare det her skjetende her lommetørkle her nede, sånn. Ja. Og så tar vi termometret, for vi må, nærmest, vi må vaske med varmt vann, og det, nei, må varmes litt opp. Jaha, det er så. Sånn, ja, passelig, ja. Lukker vi igjen vaskemaskinen, så ikke vannet renner ut. Kan du ta den lyden en gang til, den lyden der? Ja, både forvask og ettervask. Ja, det var en god vaskemaskin. Ja, og så ser du her sånn, så tar vi ut og åpner opp i vaskemaskinen, ja. Utifra centrifuga. Så det ble helt rent. Ja. Det var flott, altså. Det var flott. Ja, men nå, du åpnet jo opp i andre enden nå, der så ikke i bånd. Du snudde jo pakken, så. Du har vel det skittende nede i der, da, kan du syne. Nei, det var stil. Hvordan fikk du det til? Hvordan? Hva var det du gjort? Nå har jeg ødelagt vaskemaskinen. Men det var jo... Nei, det var nå skal vi se på Bansjevy og værmelding. Nå kommer Bansjevyen og værmeldingen. Nå? Ja.